Ja, nå har vi kommet til Kiel, det olympiske anlegget her, hvor det var seiling i 72. Litt sånn brutal arkitektur, ganske kult. Det som var litt spesielt med den havna her, var at den ble knust i høststormen i fjor, i oktober. Og nå ser det helt sikkert ut som vært en vindbygge her, og det jo helt ikke mye vind. Ja, vi kjørte ned fra Norge i går med bil, ferge over til Danmark og sånn, det gikk veldig fint. Så vi, jeg tror jeg er eneste som reiser uten utslipp ned hit. Veldig enkelt for oss, synes jeg. Vi skal teste mye spennende båter. Tre dagseilere, det jo et segment som ikke har slått an godt i Norge, men egentlig dagsturbåter jo det store i Norge, så at dagsturbåten ikke har mast, det skyldes jo egentlig at vi har gjort en dårlig jobb, eller jeg vet ikke. Ja. Nå det jo litt dyre da, og så skal vi seile en veldig spennende turseiler fra Sverige. Og så var det meningen at vi skulle seile en veldig spennende aluminiumskatamaran, men nå hører jeg at den har litt tekniske problemer. Så vi får se om den kommer eller ikke. Den kommer i hvert fall ikke hit i dag tidlig. Disse dagsturbåtene, den minste båten, den her kommer fra England, Bay Cruiser. Det er altså den billigste båten av årets båter i år. Den får du for under 500 000. Jeg vil beskrive den som en kanskje modernisert versjon av Marieholm 20. Den er 21 fot, stor cockpit, og går an å sove i den. Men litt sånn klassisk look, sånn pilot cutter-stil, som er kult. Men allikevel moderne skråglinjer og sånt, så det er spennende å se hvordan den seiler. Og så er det Tofino, som vi kjenner i Norge. De er jo dyre, franske, veldig lekkere. Tofino har blitt mer moderne. De har nok tatt litt etter Safir, som har virkelig tatt dette segmentet, som nordmenn ikke har oppdaget. Den Tofinoen her er litt mindre tre og lakert med hongni, og litt, ja, litt freshere, så det blir spennende. Mens den Bay Cruiseren koster 1,5 millioner, så koster den Tofinoen 1,5 millioner. Da. Og så har vi Sunbeam 29 fra Østerrike. Østerrike, typisk sånn, egentlig en innsjøbåt, kul. De kaller den Weekender, det betyr at den har mer innredning. Likevel en god cockpit, men du har et bad og du har en liten byss og sånne ting, så helt fin båt å overnatte et par dager på. Den koster jo over 2 millioner, så det, men griselekker. Og så har vi da Heyman 42, egentlig kan beskrives som en motorseiler, i hvert fall en dekkshusbåt med et stort dekkshus og en svær glassdør mellom cockpiten og salongen. Benkene i salongen er på samme nivå som cockpiten, så du kan sammenligne egentlig med Sirius, eller si at det er en moderne Nauticat. Og så sier de, er dette en seilbåt, eller er det en strandhytte? Ja, det får vi se. Ja, jeg håper at den seiler godt. Da ville det vært en dritkul båt. Så får vi se hvordan det går. Bror, nå har du vært og testet fire båter i Kiel. Ja, det var gøy. Var det bra? Det var veldig artig, veldig interessant, lærerikt. Ja, vi hadde jo en dag med ganske fin vind. Det var helt blikkstille på morgenen, men så kom det litt vind. Så vi hadde egentlig vært ganske heldige, og så var det bra med vind i dag. Ja, det var jo champagne-seiling. Og veldig varmt. Det var et uvanlig forhold. Ikke sant? Nå sitter vi da og venter på fergen fra Hirtshals til Larvik da, og oppsummerer seilingen. Og det var jo morsom seiling. Absolutt. Og vi fikk prøvd tre ulike dagseilere med litt forskjellige
inntrykk. I dag hadde vi det kjempegøy i Tufonoen. Ja, ja. Det var... Og så var det veldig imponerende å se den lille Bay Cruiseren heise opp gennakkeren når de andre omtrent sleit med å ja, måtte seile med masse rev og sånn. Så jeg synes, når det var mye vind, så så vi veldig forskjell på blant annet Sunbeamen og Tufonoen. Hva som var best, og hva som funker og ikke funker. Og så klare svakheter. Og så fikk vi jo seilt andre runde med Heyman også, i mye vind. Vi måtte jo reve kraftig, men likevel, det var oppsiktsvekkende bra, synes jeg. Mm. Okay. Ja. Ja, så dette det her blir mye bra stoff for bladene fremover. Ja. Og håper jeg også blir en del bra filmklipp. Mm, absolutt. Ja.